dag så har jeg syklet til skolen, jeg har vært på skolen, jeg har syklet hjem, jeg har vært på kjøpsenter, jeg har laget middag, jeg har spist middag med kompiser, jeg har gjort så forferdelig masse i dag, så jeg rekker dessverre ikke å lage en Zoom-video til i dag. Så derfor så skal jeg ta og reagere på denne her appen som heter Musical.ly. Det er tydeligvis en ganske populær app nå. Så jeg skal ta og se hvordan det her går, rett og slett. Jeg er veldig, veldig spent selv. Jeg hører veldig mange som det her er kjempeartig, så da tenkte jeg at jeg rett og slett skal bare ta og lage en video om det. Så da kan vi egentlig bare ta og kjøre i gang. Jeg har funnet litt en video her nå. Jeg tok bare en helt tilfelle av det, egentlig. Så yes, vi bare tar og kjører på. Så får vi se hva, hva det her videoen her har å bringe. Cause I finally found a girl of my dreams. Much more than a Grammy award. That's how much you mean to me. You could be my it girl. Okay, you sit crazy how we big girl. Kvinnemenneske, du sitter ikke på dass. Og Nei, det her går ikke. Hey, I just met you. And this is crazy. But here's my phone. Put your number in it before I stab you. I am crazy. I think you love me. Now call me maybe. Desperat merch i svartest. Skal vi se. Kom igjen, gud. Jeg vet ikke om det her engang. Hva er turen bare lagt etter sølkarren, ja? That boy is lit, though. Gutten her, ass. Der er han tilbake, ja. Oi, han har med sprayen i min her. Men hva er greia? Skjønner ikke hva er greia? Er det bare du skal danse og sønne musikk over, eller? Nei, kødde du! Hva er det med verden i dag? Hva er det her for noe? Det kan ikke skje på det her, vet du. Nei. Der, ja. For noen dansemoves, må jeg bare si. En sånn nytrender er bare bam, bam. Ok, nei, kanskje ikke det, nei. Hvem har det noe artig, kjører jeg også. Herregud. La noen unger få ha det artig. Hva skal det her også? I can show you the world. Shining and shimmering. Slutt å syng! Det kjære i ørene mine. Hva for gjør det her mot meg? Nei, det her fungerer ikke, hva som, nei. Hva som skjer? Der da. Ikke ta av... Hva som skjer? Ok. Der altså tilbake igjen, ikke den der. Og så rundt. Der, ja. Hva som skjer? Det her er sånne ting som du gjør når du skjeder deg til 1000, når du når nivå 100, og du skjeder deg, så er det her det beste som... Nei, glem det, ass. Hva som skjer her, da? Jeg garantert skjønner hva det her fungerer. Trynet garantert. Skal vi se her nå? Hopp over. Ja, der, ja. Hun glir faktisk også. Og rett på trynet. Oi, au. Oi, herregud. Har jeg vært hund her? Så jeg slukker langt vekk. Det er det samme. De skjedde seg så jævlig mye. Hva de har i ansiktet? Hvorfor de så på ansiktet? Hæ? Nei, brødre. Hæ? Ja. Synkronisert, jenter. Synkronisert. Der, ja.
Der har vi, vet du. Ja, nesten. Nei, det her får jeg ikke til å se på. Det her får jeg ikke til å se på. Nei. Uff. Oi. Hvorfor gjør han det der? Ok, vet du, vi tar og ser på en til. Vi tar og ser det. Few inches later. Ok, så jeg har funnet en ny her nå, så jeg er veldig spent på hva som skjer. Så vi bare tar og kjører på. Kjem til dette av. Der da, der da. Veldig, veldig bra. Veldig smart, jente. Nei. Det er cringe. Der da, feil er på absolutt alt da. Nei, også er feil med kønnen du. Også er feil med. Ja, nesten da, det skal ha for en prøvd. Der vi går, du. Kom igjen, brorsan. Kom igjen da. Hva skjer i bak? Hva som skjer der? Kisen er jo naken jo! Kisen er på flekker av jo! Hva som skjer med verden i dag egentlig? Står og filmer deg og står og flekser med musklene sine. Og så kommer broren naken i bakgrunnen. Hva som skjer i verden i dag? Ok. Nei, det her kan du se på. Nei, gå ut igjen. Det her er cringe. Det her kan du se på der. Ok. Why do you always say your mom after everything? Your mom! Trust in your awesome. Your mom! Nei, jeg får ikke se på det her. I don't... You? Nei, vet du. Hva som skjer? Ok, jeg skjønner å se her nå. Sånn går han til å dette ned. Bare vent. Bare vent. Jeg kaller det. Jeg kaller det. Der da, der da. We all have one person in our contact. They'll text you saying hi. They text them back saying hi. But then they don't reply for like 8 hours. Hun er 8 år. What are you doing? Og hold på sånn der. Hun er 8 år, hold på sånn der. Hvorfor det? You saw that text. Hvorfor det? Sa ikke hun det her være ute og leke med pinja eller noe sånt da? Det var det jeg gjorde. Jeg har på ikke sånn der. Jeg har på å bekymre meg for at Bay eller Crushet held på å... Ikke svart meg på 5 minutter. Hva skjer? Jeg digger måten de snakker på. Så ja, dritt kult. Nei, nei, jeg får ikke kjøpe det her. Det går ikke, det går ikke. Skip neste. Vi kan flytte dansen da, han skal ha det. Kan ikke bedre da, i hvert fall. Hva som skjer? Nei, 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 det går ikke, går ikke. Går ikke, det går ikke. Hva som skjer med verden? Mad skills, altså brorsan, mad skills! Oi, har du en fler? Kom igjen da, kom igjen da! Mad skills, brorsan, mad skills! Å, herregud! Kødde du meg? Sånn der kan ikke jeg, ass. Mad skills, jo. Nei, jeg bare forestiller meg hvordan jeg kan gå. Nei. Shit. When I was a boss. Der da, der har vi dance moves da. Nei, vet du. Er vi de mange år? Ja, ass, brorsan.
Nei, vet du, det var faktisk utrolig artig. Jeg skal ikke legge skjul på det, men jeg søkte veldig på cringe musical videos på grunn av at det er bare utrolig, det er kjempeartig å se på sånne videoer her. Jeg synes det er super underholdende. Det er overhovedet ikke noe av å hate hvem som har laget dem her. Jeg synes det bare er underholdende og kjempeartig. Så derfor jeg tar oss og gjør det, så har det vært veldig kult om du kunne miste en støtte med å klikke en like hvis du liker videoen. Ta gjerne og kommenter, ta gjerne også abonner, og så får du følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du ser brukernavn på skjermen akkurat nå. Og så finner du linka i beskrivelsen. Så får du ha en riktig fin dag videre, ok? Ja, bra.